i åndokt. Og alle kilder til styrke du har er ansagt. Men vi skulle å få kriger og få frammars. Og se at ønske om seier er større enn antatt. Gjør klar kamera oven fra dreies. Og følg med mens motstanderen måles og veies. Hallo alle gutter og gutter, og velkommen tilbake til nok en video på kanalen. I dag så har jeg en veldig, veldig, veldig kul en. Vi har tidligere spilt mot Fredrik Nordkvelde fra Odd, men i dag så har vi også en svært profilert fotballspiller som har spilt i blant annet Strømsgodse, han har også spilt i Fredrikstad, og er mest kjent for tiden i Mjøndalen. Det er ingen andre enn... Mats Hansen! Der har hun! Så det... han er jo da også veldig kjent fra TV-programmet 2 mot 1. Neste som ler blir... Det har jo vært en klassiker for oss tippeliga-engasjerte mennesker der ute. Det er kjent. Ja, ja, men det er veldig kjent for omdagen egentlig, er det ikke det? Nei, det er da, da tror jeg du, det er veldig smal overgruppe, men hos noen er det veldig kjent. Ja, hos noen, ja. Det er i hvert fall en liten snakkes blant fotballinteresserte her i Norge. Det er bra. Ja, det vil jeg si. Så da kjører jeg på med Odd Grenland, eller Odds BK, eller hva enn du vil kalle det. Det er mitt lokale lag, mens Matt kjører på med sitt kjære Mjøndalen. Så der, allerede der har jeg unnskyld hvis jeg taper. Ja, ok, greit, vi har den. Så ja, du var i tvil om du ville starte med kompis Gauseth på topp? Hva? Ja, jeg ender ikke utsett, men jeg må se hva vi bare ser, hva Hurtado må faktisk inn, da. Han har bra tempo her. Det er greit å bruke når du har muligheten til det, si. Det er det. Eller synes jeg er urettferdig å bruke den, eller? Nei, kjør på. Har du muligheten, så må du. Ja, sånn da har vi et lag her som er så godt som vi kan stille, tror jeg. Vi får håpe på gode resultater her. Dere fikk jo et ganske greit resultat mot oss på hjemmebane. Ja, det var veldig bra. Det var andre gangen, det var veldig bra egentlig. Det var en av de bedre personene jeg har gjort. Ja, det ser jeg godt for meg. Jeg må si at jeg var litt småirritert av gutta på slutten der. Men interessant kamp, det var det. Det var det. Er du god, eller? Altså, er du sånn, hvor god er du? Hvor god jeg er? Jeg har da vinn i første divisjon. Ja, det har vel de fleste som har spilt lenge nok. Ja, det har de nok. Men hvor god jeg er? Jeg foretrekker skills. Jeg er litt på den fronten. Ok, det er motsatt av meg. Både på PlayStation og virkelig vil fotball inn. Der ja, Frode. Å, er det straffespark? Er det godt, det. Mats Hansen feller en god gammel kjernekar på topp. Eller hvem var det som felt den egentlig? Det var Berntsen, ja. Det er så... Er det tyd? Ballbehandling er fortsatt der, det er så tynt. Ja, det er det. Ok, greit. Skal vi bare kline til, ja? Og du tror jeg går dit, ja? Nærme nok, det var 1-0. Nei, skal du prøve å gjenskape målet mot Hønefoss? Ja, det er vel... Det tror jeg ikke har skilt der, faktisk. Nei, det tror jeg faktisk ikke du har. Vil du påstå at det er bedre enn Maradona sitt? Nei, det vil jeg faktisk ikke. Nei, men er du enig i ratingen av det? Du er jo 65, høyest i Mjøndalen i hvert fall. Nei, det er liksom, jeg vet at Gauseth ble veldig bitter. Ja, han ble det, ja. Oi! Oi, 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 oi! Og assist! Det var assist på Madsemann, og så er det jo Pellegrino, ja. Det var samme assist som vi hadde borte mot Odd Omdren, faktisk. Ja, det var det. Uff. Vi hadde en assist til, og hvis Gauseth hadde tatt den i stanga der og litt forskjellig. Ja, riktig det. Han surret litt, da. Han spilte en god kamp, da. Han driver blant annet Larkinsen og Eriksen på ræva der. Ja, året spiller de også på ræva. Eriksen ikke har retweetet og skrytet av seg selv i ettertid på Twitter. Nei, men Gauseth var bitter, ja. Han var nest... Det er mer ekko, da, fordi han... At jeg har bedre skup på FIFA, bedre avslutninger og passninger enn, og det er ikke fair, så det er forlåtet greit at han kan få lov til å være misfragd med. Ja, ok, greit. Men du har bragging rights i garderoben i hvert fall. Ja, det har vi utdannet. Ja, bildet til Gauseth er jo relativt interessant det også. Ja, han har en sånn greie hvert år da, at han skal gjøre en nytt sånn bilde. Jeg synes jo personlig at bildet hans i år er ganske, altså mye bedre foregående år. Det blir for enkelt med tunga ut til min del, men han har noen virkeligklasse bilder her tidligere. Ja, nei, han har da fått litt oppmerksomhet for det bildet på FIFA i hvert fall. Det har nok vært enda råd hvis han hadde fått det som han brukte i fjor eller året før, for det var ordentlig klasse, synes jeg. Jeg så jo litt på Wikipedia, og du har da et par kallenavn. Ja, men det er jo det som er med Wikipedia, for det er jo... Det er ikke akkurat noe leksikon. Nei, det er akkurat det. Og liksom, baronen, er det luftbaronen vi snakker om her? Nei, det... Akkurat baron er det. Jeg var med, jeg og Gauseth var med i en podcast som heter Heia Fotball. Ja. Og da var det kommentert at en eller annen grunn, så var det mange som kommenterte bildene til Gauseth som med Bender, hvor du skrev Lord. Åja. Da var jeg
synes jeg, sa jeg at det var riktig at ikke jeg hadde noe sånn kallet navn. Og riktig. Baron eller noe sånt. Så da burde du gå ved navn Baron Hansen fra nå? Da er folk kommenterer når mine Instagram-bilder med Baron da. Riktig. Da var det en del som gjorde det, så da ble det, det er vel bakgrunnen for det. Så gjeddekjeft er vel bare Gause som har slengt ut en gang. Jeg kan ikke si at jeg er overrasket. Nei, men da blir det Baron Hansen på Instagram fra nå. Ja, fint det. Det er såpass, ja. Der kommer Bentley, vet du. Bentley er jo kjent for sine enorme ferdigheter. Bentley har jeg følgelig på Facebook, så han har arrangert en egen cup i Nigeria til nå, i jula. Ja, han gjorde det, ja. Nei, det var ikke en stor overraskelse. Han liker... Bentley cup, altså. Nei, er det noe inside-informasjon vi kan dra ut av deg fra Las Vegas-turene? Eller går det å uttrykke what happens in Vegas stays in Vegas? Nei, altså, det var jo... Nå hadde vi jo med han på TV-kamera, og gjør... Steike. Så det var jo, det kom jo til den dokumentarserien som begynner om en måned. Riktig, alle gutta Mjøndalen i EF. Spennende der, og jeg fikk jo en litt uheldig brunfarge, tappet veddemål der. Ja, den så jeg, den er fin den brunfargen der, solid farge. Ja, altså de draktene til Mjøndalen ble ikke noe forhold. Nei, trengte ikke drakt etter det du. Jeg måtte ha fem runder spraytan, det setter sitt ord da. Å, fytti! Men Tim Nilsen skulle være litt så stor grad å kjøpe en flaske vodka til gutta, og den kom på innmykket 7000 kroner. Så det... 7000? Han ledde på hva som gjorde resten av oppholdet der. Skal vi se, skal vi prøve oss på en liten lure enn her da? Lars Christian Eriksen har fått kjørt seg litt tidligere i kampen. Kan vi kline? Åhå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 
enn meg. Den faktisk fair, for han kan få til virkelig vatt, så den skal han få faktisk. Han kommer jo inn på landslaget i en sen alder. Får vi håpe å se det samme med Mads Hansen? Nei, det får du ikke håpe på. Det er ok, greit. Kan gjerne håpe så mye du vil, men du får ikke se det. Ja, ok, greit. Nå kommer det til å gå, jeg hadde det på følelsen. Åh! Hva var det den avslutningen da? Det her er meg nøska, det var noe fint inn. Det er den da. Og Hansen oppsummert. Ja, han ser ikke så halvgæren ut. Han har noen likhetstrekk. Nei, jeg synes det. Det er ikke så gærent. Hva er det beste fotballminnet? Er det opprykket, eller hva er det? Opprykket var kult. Det var kult debuten i tippeligaen for FFK. Ja. Etter 5 minutter. Det er matchen. Det er ikke, det er jo slett ikke gærent. Det var sikkert noen stakkars FFK-supporter som trodde at jeg skorte mye mål. Nei! Er det Gauseth? Gauseth bort til kamera. Jubler, eneste jeg kan gjøre. Hvis folk går tilbake og ser på målene som Tromsø hjemme, etter målene, så er det ganske likt faktisk. Nå skal jeg legge ved det nå. Gjør det, så har du assisten min mot Odd borte ganske likt. Hvor er alt der? Lurer Gauseth der inne igjen. Nei, Mats! Jeg løper timing. Jenter er litt fisk. Nei, men er det én spiller du alltid har lyst til å spille med? Synne Larsen. Det er det? Nei, jeg tror, altså, jeg var så tål i Synne Larsen her, sånn at... Oi! Frode Jonsen! Ja, moro for deg å få et mål som ikke har dødball, da! Meget underholdende. Du gjorde en strålende innsats. Jeg sleit lenge der, i hvert fall i starten av andre gang. Jeg er happy når jeg taper, men jeg har liksom et... Skal prøve, kan vi snu på deg? Ja. Jeg og du er med deg. Vet du hva, det synes jeg er en veldig god idé. Jeg vurderer å kjøre Godesi Gauseth som hengende spiss, ja. Jeg tror jeg gjør det, så blir han en Zlatan. Ikke la han høre det, da blir selv på pæra. Mjøndalen ble for øvrig snytt for straffe borte mot Odd. Gauseth. Og du påstår det, ja? Innlegg fra undertegnet i slutten av første gang som... Oi. Nei, ikke Bentley. Vær så snill. Nei! Ah, fikk det. Åh, så du den av Gauseth? Nei, jeg synes det ligner litt Zlatan-ferdigheter her nå, ja. Det var faktisk det der, altså. Den var rolig, den der. Nei, nå må jeg inkludere deg litt mer snart. Ja, hvis du vil vinne, så må du det. Ja, det er et godt tips. Langt hår. Han har langt hår? Langt hår, ja. Jone Samuelsen? Å, for fytti Gauseth! Det var godt du gikk inn. Men påstår du at du er den beste på laget på FIFA? Jeg vet ikke hvor gode de er unge der, men de er, tror jeg, mest store i kjeften, men de er gode. Ja, men du slår Godse Christian ganske greit. Han har aldri spilt FIFA, tror jeg. Åh, han har ikke det, nei. Vi var hjemme hos Amin Askar i 2-1. Åh, ja. Så drar han oss til Avi Rønnsen fra Eusborg med å ta FIFA. Da slo han seg helt bra. Og det ble skikkelig krangel mellom meg og Kristian der, sånn
off-tape, så hvis du ser da på, så ender man at det blir klumsing, så vinner jeg den, og da er jeg så, det så sykt fortjent, tror jeg. Det er så rettferdigheten seier. Det virker jo rart for de som ikke kjenner forhistorien. Ja. Det er ordentlig ekte dårlig stemning mellom oss. I det regnsparket ble tatt. Klasse. For han mente det var urettferdig og skulle ta FIFA, selv om vi ble enige på forhånd at det var gjesten fikk bestemme. Oi. Den trodde jeg nesten gikk inn. Så hardt klarer jeg ikke å skyte. Jeg har kapteinsbinde, ja. Ja, det kapteinsbinde, ja. Det må på. Så hardt klarer jeg ikke å skyte virkelig liv. Det har gått av kikken. Halvorsen har ikke fått bilder på FIFA denne gangen. det er triste saker. Eller ikke neste år. Der må du være sterk nok, Oslo. Jeg er tylt av det. Der ja! Yes, da satt den! Hvem var det? Er det Åsmussen? Nei, det var kylling. Nei, det var kylling, ja. Nå begynner jeg nesten å lure her. Ja, nei, det var et menneske. Ja, det var et menneske. Kan Ocean gjøre opp for seg? Nei. Det er ikke noe rødt kort her nå. Nå holder vi de kortene nede, dommer. Han har det, kanskje, du? Han har det, men det er ikke noe mer nå. Au! Surt det! Steike, nå ble det tynt bak i forsvaret, og da tror jeg ikke jeg har noe mer innbytter igjen, heller. Herremann, nei! Og dødballaget Odd fornekter seg ikke. Og så er det noe... Og det er ganskelig, det er så nære. Da ble det uavgjort, da kan vi sammenlagt, da. Ja, da ble det uavgjort sammenlagt. Jeg spilte borte begge. Det kan jeg ta med. Ja, det kan du ta med, da. Så da vant jeg på borte vår, da. Ja, det er rett og slett Mats han som vinner. Så det. Men da må jeg rett og slett bare ønske deg lykke til neste sesong. Forhåpentligvis så ser vi Mjøndalen opp i tippeligaen igjen til neste sesong. Ja, det er å håpe. Vi kan håpe på det. Ja, vi skal håpe med dere. Så, ja. Så er det rett og slett bare å følge Mats på alle sosiale medier. Det kommer dere ikke til å angre på. Linkene er i beskrivelsen. Ja, de legges opp. Ikke på skjermen nå, eller? Ja, de ligger på skjermen nå. Det er Instagram, Twitter, Snapchat. Ja, riktig. Alle de. Så legg til han. Ja, det er bra. Og så har dere en... Han er klasse på sosiale medier, rett og slett. Så det kommer de ikke til å angre på. Vi, og med det virkelige liv. Ja, og det virkelige liv, selvfølgelig. Så ja, lykke til med alt. Følg med på alle gutta. Mjøndalen IF, som kommer ut på TV snart. Det er vel på TV 2... TV 2 Zebra 6. februar, tror jeg. Nei, 8. februar, tror jeg det er premiere. Riktig. Så da er det bare å følge med på Mats og gutta der. Eventyr i tippeligaen og i andre steder. Så rett og slett, det var strålende. Takk for kampen. Og med det klatrer Mats Hansen på toppen av tabellene rett over Fredrik Nordkvelde med 3 poeng. Han skåret da 4 mål, jeg skåret 4 mål. Han var en veldig god FIFA-spiller, ikke en å undervurdere. Så folkens, legg en likes. Kan vi nå la oss gi 800 likes? Det kan være ambisiøst, men dere har vist gjentatte ganger at dere er i stand til å gjøre det. Det er Mats Hansen, folkens. Hva mer fortjener en like enn det? Utenom det, så gå på de faktiske sosiale mediene hans. Følg han, dere kommer ikke til å angre. Det har vært deres boy Randulle, og jeg sier ha det. Tidere. Ja, nei, han har da fått litt oppmerksomhet for det bildet på FIFA i hvert fall. Det har nok vært enda råd hvis han hadde fått det som han brukte i fjor eller året før, for det var ordentlig klasse, synes jeg. Jeg så jo litt på Wikipedia, og du har da et par kallenavn. Ja, men det er jo det som er med Wikipedia, for det er ikke akkurat noe leksikon. Nei, det er akkurat det. Og liksom baronen, er det luftbaronen vi snakker om her? Nei, det er akkurat baronen her. Jeg og Gausen var med i en podcast som heter Heia Fotball. Ja. Og da... var det kommentert at en av grunns, så var det mange som kommenterte bildene til Gauseth som med Bender, hvor du skrev Lord. Åja. Da var jeg, synes jeg, sa jeg at det var riktig at ikke jeg hadde noe sånt kallet navn. Åh, riktig. Baron eller noe sånt. Så da burde du gå ved navn Baron Hansen fra nå? Da er folk kommenterer mine Instagram-bilder med Baron, da. Riktig. Da var det en del som gjorde det, så da ble det jævlig bakgrunnen for det. Så... Gjeddekjeft er vel bare Gauseth som har slengt ut en gang. Jeg kan ikke si at jeg er overrasket. Nei, men da blir det Baron Hansen på Instagram fra nå. Ja, fint det. Det er såpass, ja. Der kommer Bentley, vet du. Bentley er jo kjent for sine enorme ferdigheter. Bentley har jeg for øvrig på Facebook. Jeg så han har arrangert en egen cup i Nigeria til nå, i jula. Ja, han gjorde det, ja. Nei, det var ikke en stor overraskelse. Han liker... Bentley Cup, altså. Nei, er det noe inside-informasjon vi kan dra ut av deg fra Las Vegas-turen, eller går det uttrykket «What happens in Vegas stays in Vegas»? Nei, altså, det var jo... Nå hadde vi jo med han på TV-kamera, og ingen... Steike.
Så det var jo, det kom jo en dokumentarserie som begynner om en måned. Riktig, alle gutta Mjøndalen IF. Spennende der, og jeg fikk jo en litt uheldig brunfarge, tappet veddemål der. Som... Ja, den så jeg, den er fin den brunfarge der, solid farge. Ja, altså de draktene til Mjøndalen ble ikke noe forhold. Nei, trengte ikke drakt etter det du. Jeg måtte ha fem runder spraytan, det setter sitt mål da. Åh, fettig! Men Tim Nilsen skulle være litt stor grad å kjøpe en flaske vodka til gutta, og den kom på ydmykke 7000 kroner. Så det... 7000? Han ledde på hva som lyder resten av oppholdet der. Skal vi prøve oss på en liten lure enn her da? Lars Christian Eriksen får kjøre seg litt tidligere i kampen. Kan vi kline? Åh, hoi! Det der er jo overalt, ikke? Den der, Jone Samuelsen. Uff, faen meg. Den er faktisk fint, det. Åh, så du den av Gauseth? Nei, jeg synes det ligner litt Zlatan-ferdigheter her nå, ja. Ja, faktisk det der, altså. Den var rolig, den der. Nei, nå må jeg inkludere deg litt mer snart. Ja, hvis du vil vinne, så må du det. Ja, det er et godt tips. Langt hår. Han hadde langt hår? Langt hår, ja. Jone Samuelsen? Ja. Åh, for fytt i Gauseth! Det var godt i kicken. Men påstår du at du er den beste på laget på FIFA? Jeg vet ikke hvor gode de unge tar, men de tror jeg er mest store i kjeften, men de er gode. Ja, så. Men du slår Godse Christian ganske greit. Han har aldri spilt FIFA, tror jeg. Åh, han har ikke det, nei. Vi var hjemme hos Amin Askar i 2-1. Åh, ja. Så dra han oss til Avi Rønnsen fra Eusborg med å ta FIFA. Og da slo han seg helt, helt bra. Og det ble skikkelig krangel mellom meg og Christian der, sånn... off-tape, så hvis du ser da på, så ender man til å bli klomsing, så vinner jeg den, og da er jeg så, det er så sykt fortjent, tror jeg. Det er så rettferdigheten seier! Det virker jo rart for de som ikke kjenner forhistorien. Ja. Det er ordentlig ekte dårlig stemning mellom oss, i det regnsparket vi ble tatt. Klasse. For han mente det var urettferdig at vi skulle ta FIFA, selv om vi ble enige på forhånd at det var gjesten fikk bestemme. Oi. Åh, den trodde jeg nesten gikk inn. Så hardt klarer jeg ikke å skyte. Jeg har kapteinsbindet, ja. Ja, det er kapteinsbindet, ja. Det må på. Så hardt klarer jeg ikke å skyte virkelig litt. Det har gått av kikken. Halvorsen har ikke fått bilder på FIFA denne gangen. Det er triste saker. Eller ikke neste år. Around me are familiar faces, worn out places. Der må det være sterk nok, Halvorsen. Jeg er tvilt av det. Der ja! Der ja! Yes, da satt den! Åh, hvem var det? Er det Halsmussen? Nei, det var Kylling. Nei, åh, Kylling, ja. Nå begynner jeg nesten å lure her. Ja, nei, det var et menneske. Ja, det var et menneske. Kan Ocean gjøre opp for seg? Det er ikke noe rødt kort her nå. Nå holder vi de korta nede, dommer. Han har det, kanskje det? Han har det, men det er ikke noe mer nå. Au! Surt det! Steike, nå ble det tynt bak i forsvaret, og da tror jeg ikke jeg har noe mer innbytter igjen, heller. Åh, herre mann, nei! Og velkommen tilbake til nok en video på kanalen. I dag så har jeg en veldig, veldig, veldig kul en. Vi har tidligere spilt mot Fredrik Nordkvelde fra Odd, men i dag så har vi også en svært profilert fotballspiller som har spilt i blant annet Strømsgodset, han har også spilt i Fredrikstad, og er mest kjent for tiden i Mjøndalen. Det er ingen andre enn... Mats Hansen! Der har hun! Så det... han er jo da også veldig kjent fra TV-programmet 2 mot 1. Neste som ler blir... Det har jo vært en klassiker for oss tippeliga-engasjerte mennesker der ute. Veldig kjent. Ja, men det er veldig kjent for omdagen egentlig, er det ikke det? Nei, det da tror jeg du, det er veldig smal overgruppe, men hos noen er det veldig kjent. Ja, hos noen, ja. Det er i hvert fall en liten snakkes blant fotballinteresserte her i Norge. Det er bra. Ja, det vil jeg si. Så da kjører jeg på med Odd Grenland, eller Odds BK, eller hva enn du vil kalle det. Det er mitt lokale lag, mens Matt kjører på med sitt kjære Mjøndalen. Så der, allerede der har jeg unnskyldning hvis jeg taper. Ja, ok, greit, vi har den. Så ja, du var i tvil om du ville starte med kompis Gauseth på topp.
Ja, jeg har ikke bestemt meg, jeg må se hva vi bare ser, hva Hurtado må faktisk inn, da. Ja. Han har bra tempo her. Det er greit å bruke når du har muligheten til det, si. Det er det. Eller synes jeg er urettferdig å bruke den, eller? Nei, kjør på. Har du muligheten, så må du. Ja, sånn da har vi et lag her som er så godt som vi kan. Ja. Stille, tror jeg. Vi får håpe på gode resultater her. Dere fikk jo et ganske greit resultat mot oss på hjemmebane. Ja, vi var, det var veldig bra. Så er det andre gangen var veldig bra, egentlig. Ja. Det var en av de bedre episoderne jeg har gjort. Ja, det ser jeg godt for meg. Jeg må si at jeg var litt småirritert av gutta på slutten der. Men interessant kamp, det var det. Det var det. Er du god, eller? Altså, er du sånn, hvor god er du? Hvor god jeg er? Jeg har da vinnet i første divisjon. Ja, det har vel de fleste som har spilt lenge nok. Ja, det har de nok. Men hvor god jeg er? Jeg foretrekker skills. Jeg er litt på den fronten. Ok, det er motsatt av meg. Både på PlayStation og virkelig fotballer. Der ja, Frode. Å, er det straffespark? Er det godt det. Mats Hansen feller en god gammel kjernekar på topp. Eller hvem var det som felt den egentlig? Det var Berntsen, ja. Det er så... Er det ballbehandling av forsvaret er så tynt. Ja, det er det. Ok, greit. Skal vi bare kline til, ja? Og du tror jeg går dit, ja? Nærme nok. Der var det 1-0. Nei, skal du prøve å gjenskape målet mot Hønefoss? Ja, det er vel... Det tror jeg ikke har skills der, faktisk. Nei, det tror jeg faktisk ikke du har. Vil du påstå at det er bedre enn Maradona sitt? Nei, det vil jeg faktisk ikke. Nei, men er du enig i ratingen din, ja? Du er jo 65, høyeste i Mjøndalen i hvert fall. Nei, det er liksom, jeg vet at han Gauseth ble veldig bitter. Ja, han ble det, ja. Oi! Oi, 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 oi! Og assist! Det var assist på Matsemann, og så er det jo Pellegrino, ja. Det var samme assisten som vi hadde borte mot Odd Omtrent, faktisk. Ja, det var det. Uff. Så den assist til, hvis Gauseth hadde den i stangen der og litt forskjellig. Ja, riktig det. Han surret litt, da. Han spilte en god kamp, da. Han driver et annet lag som Eriksen på ræva der. Ja, året spiller de også på ræva. Eriksen ikke har retweetet og skrytet av seg selv i ettertid på Twitter. Nei, men Gauseth var bitter, da. Han var, er nest... Altså, det er mer rette, da. Fordi han... At jeg har bedre på FIFA bedre avslutninger og passninger enn, og det er ikke fair, så det er for da greit at han kan få lov til å være misfremd med. Ja, ok, greit. Men du har bragging rights i garderoben i hvert fall. Ja, det har jeg begynt av meg. Ja, bildet til Gauseth er jo relativt interessant det også. Ja, han har en sånn greie hvert år da, at han skal gjøre en nytt sånn bilde. Jeg synes jo personlig at bildet hans i år er ganske... Altså, mye bedre foregående år. Ja. I år. Det blir for enkelt med tunga ut til min del, men han har noen virkelig klasse mer, for han kan få til virkelig vatt, så den skal han få faktisk. Han kommer jo inn på landslaget i en sen alder. Får vi håpe på å se det samme med Mads Hansen? Nei, det får du gå på. Det er ok, greit. Men jeg med håp så mye, men du får ikke se det. Ja, ok, greit. Nå kommer jeg til å gå, jeg hadde det på følelsen. Åh! Hva var det den avslutningen da? Det her er meg nå skal, det var noe fint inn. Det er den da. Og ta han sånn oppsummert. Ja, han ser ikke så halvgæren ut. Han har noen likhetstrekk. Nei, jeg synes det. Det er ikke så gærent. Nei, hva er det beste fotballminnet da? Er det opprykket, eller hva er det? Opprykket var kult. Det var kult debuten i Tippeligaen for FFK. Ja. Etter 5 minutter. Det var matchen din. Sjeike, det er jo slett ikke gærent. Det var sikkert noen stakkars FFK-supporter som trodde at jeg skorte mye mål. Nei! Er det Gauseth? Gauseth bort til kamera. Jubel, eneste jeg kan gjøre. Hvis folk går tilbake og ser på målet hans mot Tromsø hjemme, etter målet, så er det ganske likt, faktisk. Nå skal jeg legge ved det nå. Gjør det, så har du assisten min mot Odd borte, ja. Hvordan alt er. Lurer Gauseth der inne igjen. Nei, Mats! Løpet av min. Jent er litt fisk. Nei, men er det én spiller du alltid har lyst til å spille med? Dina Larsen. Det er det? Nei, jeg tror, altså, jeg var så tålig som Larsen her, som at... Oi! Frode Jonsen! Det er moro for deg å få et mål som ikke har dødball, da! Meget underholdende. Du gjorde en strålende innsats. Jeg sleit lenge der, i hvert fall i starten av andre omgang. Jeg vil være happy når jeg taper, men jeg har liksom et... Skal prøve, kan vi snu på deg? Ja. Jeg og du er mener. Vet du hva, det synes jeg er en veldig god idé. Jeg vurderer å kjøre Godes og Gauseth som hengende spiss, ja. Jeg tror jeg gjør det, så blir han en Zlatan. Ikke la han høre det, da blir du selv på pæra.
Mjøndalen ble for øvrig snytt for straffe borte mot Odd. Gauseth. Og du påstår det, ja? Innlegg fra undertegner i slutten av første gang som... Oi, oi. Nei, ikke Bentley. Vær så snill. Nei!